Den komplette guiden om krympende livmorfibroid er naturlig. Bli kvitt fibroid er uten konvensjonelle og kostbare medisiner. Unngå komplisert kirurgi med naturlige midler. Vet om de naturlige kosttilskuddene som krymper fibroid er. Meget kraftige hjemmemidler som umiddelbart stopper veksten av fibroid er. Vet om urtemedisinene som krymper fibroid er og kurerer rotårsaken. Enkel naturlig kur mot infertilitetsproblemer med svært effektive naturlige midler. Reduser kraftig blødning og smerte i menstruasjonen umiddelbart. Ingen flere uregelmessige perioder eller ikke-planlagte graviditeter. Finn ut hvorfor operasjoner eller konvensjonelle medisiner ikke er en permanent løsning for fibroid er. Besøk http://fibroider.kjønau.info den komplette og mest omfattende guiden for å behandle livmorfibroider naturlig. Klikk på lenken http://fibroider.kjønau.info nedenfor i beskrivelsen for å få guiden om å kurere fibroids naturlig.